Stavanger, the most beautiful city in the world. I Stavanger kommer det til å regne litt i dag. Det er veldig mørkt på dette bildet i Stavanger. Så vi ser ingen av disse her muslimene, som der også er alt for mye i Stavanger. Det er for mye muslimer og for mye regn i Stavanger. Altså, det er helt for jævlig at muslimene skal kunne holde på sånn som de har gjort i Manchester nå. Vi må forby denne her krigsreligionen. Stopp muslimene. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten lovfesten.